velkommen til en ny video her på min kanal. For litt siden så la jeg ut en sånn, hva heter det, telonym ting på Instagram. Og der kom det inn flere spørsmål om jeg kunne lage en house tour. Og det kan jeg vite du. Så hvis du vil se leiligheten, så må du bare fortsette å se og ikke klikke deg ut av videoen. Når du går om døra, så kommer du inn en lang gang her. Og her inne er soverommet mitt. Og så skal jeg vise dere hvor sinnssykt koselig det blir her inne når jeg tar på lysene mine. Vi kommer inn på tvillingene sitt rom. Jeg skal prøve å pynte litt her inne til de, men foreløpig så klarer de seg fint her inne. Det eneste de har, det er jo bare å sove, egentlig. Men litt må vi jo få til. Noen huller og kanskje noen på veggene. Det var i hvert fall tvillingens rom. Her har vi rommet til Lian. Han har pyntet døra si. Fra Liam sitt rom kommer vi inn til stua. Og her inne har du kjøkkenet. Da har dere fått sett alle rommene utenom badet. Så ble jeg med meg inn. Badet er ganske lite, men det funker akkurat. Her er det en dusj, tørkerommet, vaskemaskin, do, to vasker. Det er ganske greit, faktisk. Der står høytaleren min, så ja. Sånn, da har dere fått sett hele leiligheten min. Trives veldig godt her og har faktisk aldri følt meg mer hjemme noen plass. Jeg håper du likte denne videoen, og hvis du gjør det, så må du gjøre deg en tommel opp. Og hvis du vil ha flere sånne videoer, eller bare ligge i kanalen min, så må du gjerne trykke på subscribe-knappen. Da blir jeg veldig glad. Så ses vi snart i en ny video.